Men du er jo ikke bare spåmann. Ja. Vet du hva jeg sikter til? Du vet det kanskje fordi du kan forutsi det, men det vi faktisk sikter til er at du også er skuespiller. Ja, ja. Hei, Nasir. Mamma, pappa, jeg skal mønstre. Mønstre? Ja, mønstre. Okay, det du akkurat så der, det en reklamefilm for UKM, og det står for Ungdommens kulturmønstring. Og UKM, det ikke bare Norges største ungdomsfestival, det faktisk Norges største festival uansett sjanger. Og i fjor så deltok det over 25 000 unge mennesker, og vi tipper, selv om vi ikke noen spåmenn, men vi tipper at 2009 blir enda større for UKM. Men Alexander, velkommen. Du har laget denne reklamefilmen for Ungdommens kulturmønstring. Hvorfor har du med Henning i filmen? Han er veldig flink, da. Jo, han passer til rollen, først og fremst. Han er en far som er veldig sånn... Eller, vi hadde først litt sånn problem med å finne at han passer til... At han ligner på hovedrollen, som var Nasir. Men, som var hva, sa du? Nasir. Han heter Nasir. Å, ja. Jeg trodde du mente han, ja. Så, men de passet. Ja? Altså, ja. Og du likte å være skuespiller, eller? Ja, jeg er alltid med på alt som er gøy, jeg. Ja, ja. Det er positiv ordning. Jeg spiller alt mulig, jeg. Men Alexander, du har jo regissert filmen. Kan du ikke fortelle litt om hvordan den ble til? Jo, det startet først med at vi ble innkalt, eller forskjellige ungdommer fra hele byen, til å være med på dette her. Så... Jeg meldte meg, og så møtte vi, det var et sånt møte der vi skulle bestemme hvem som var hva. Så da rakk jeg opp hånda og så ville bli, eller være regissør for dette her. Og da ble det jo det. Så bra, du har jo da et levende bevis på at det lønner seg å rekke opp hånda. Til alle dere elever der hjemme. Til alle der hjemme, rekk opp hånda, da kan det skje store ting altså. Men du, hvordan kan man melde seg på UKM eller Ungdommens kulturmønstring for de som vil være med i 2009 da? Ja, man går på ukm.no, og så står det veldig klart og tydelig hva man må gjøre for å melde seg på. Da. Det er skrive hva man gjør først og fremst, og hva man heter. Ja. Så ukm.no, eller hva man sier, no. Henning, kan folk få med deg i år også, eller er det utelukket? Ja, jeg er med på alt som er gøy, som jeg sa. Så jeg, hvis det er behov for meg, så stiller jeg opp, vet du. Horslig. Så bra. Men du, Alexander, tusen takk for at du kom. Og Henning, vi ser deg litt senere.